Velkommen til Overøy bibliotek. Jeg heter Merete Bratsberg-Aa. Jeg jobber her og vil gi deg et boktips. Og det jeg skal snakke om nå er en bok som passer for barn og ungdom, og som heter Titina. Det er en bok som er basert på en film, som igjen er basert på en sann historie. Jeg skal komme mer tilbake til det, men han som har skrivet denne bokversjonen heter Lars Mæhle. Og illustrasjonene er ved Emma McCann. Det er veldig flotte bilder i denne boka her. Og det handler om å reise til Nordpolen. Og hvis dere ser på omslaget her, så er det jo en hund som er hovedpersonen. Det er Titina. Så har vi en italiener som heter Umberto Nobile. Han står her. Han var luftskipbygger. Og så har vi Roald Amundsen, den norske helten. Og som dere kanskje ser på bildet, så er han Amundsen rimelig sånn med nesa i sky. Veldig selvsikker type. Og så har du han italieneren som ser litt mer... ja, jeg vet ikke. Altså i løpet av handlingen. Nå leser jeg bildet fordi jeg har lest boka sånn. Det er jo sånn at det som vi kjenner best er Roald Amundsen og hans historie. Og det er nesten 100 år siden denne første ekspedisjonen til Nordpolen, og det er jo da en gjenfortelling av det som skjedde der. Så vi får høre om den ekspedisjonen, hvordan Roald Amundsen fikk den italienske luftskipbyggeren til å lage et luftskip, som han typisk nok kalte for Norge, og hvor de dro til Nordpolen, og det var jo en farlig reise. Det måtte skaffes penger. Vi møter Mussolini, som var sjefen i Italia på den tida. Så vi blir både kjent med tida litt, og litt med teknologien, og litt om hvor farlig det var å reise til Nordpolen. Og at denne hunden da hoppet opp i og ble med. Han, eller hun, husker jeg ikke helt, Titina, høres ut som et jentenavn. Hun var jo en løshund som Nobile tok til seg, og som ble med ved en feil, må vi vel si da. Men som var den første hunden på Nordpolen, for å si det sånn. Og i denne boka så er det jo kanskje noe av det som gjør det spennende, er at vi vet at det bygger på en sann historie. Nå var det kanskje ikke så lett å være den som samarbeidet med Roald Amundsen, fordi han, ja, han tok mye plass og tok mye av æren, og det var jo ting som gikk gærent underveis også. Så dette her er en skikkelig spennende historie om det som skjer, og det er flotte bilder. Vi ser. Og litt morsomme bilder også. Her har vi Roald Amundsen. Skal vi se. Her, her er han i Italia for å se på det skipet som han Nobile hadde bygd. Men det går nå litt sånn både og dette her. Og så har vi alle disse fine bildene fra de kalde strøk. Fordi det er mye kaldt. Landskap her, og som dere ser her, så går det ikke alltid like bra. Jeg tror ikke jeg vil si for mye om handlingen, men det blir jo en reise, og noen uheld, og uvennskap, ikke minst. Og Mussolini dukker opp også. Så samfunnet dukker opp også. Og det er mye som står på spill her, og ja, uheld og så videre. Bakerst i boka så er det en faktadel. Så da får vi høre, vi får se bilder av den ordentlige hunden. Vi får se, vi får lære om han Nobile, og se bilder av hvordan han så ut. Bilder av luftskipet, bilder av Roald Amundsen. Det handler litt om Mussolini og så videre. Så dette her er en bok som bygger på fakta, men som forteller det på en veldig lettfattelig og grei måte, og flotte bilder. Så hvis man er interessert i polfarere, og vi lærer litt om hvem som hjalp Roald Amundsen. Bak sånne store navn så står det jo gjerne noen som ikke fikk så mye ære. Så det kan jo være en fin vinkling inn mot historien, og se hvem det var som også trakk i trådene og gjorde masse viktige ting, som hadde teknologien som kunne dette her med å bygge romskip. Romskip skal høre, luftskip. Og så får man se historien på en ny måte, og det synes jeg er veldig fint. Her kan man se filmen og i det hele tatt, også hvis man vil da. Men en flott bok, Titina av Lars Mæhle,
basert på filmen.